Ja, velkommen til Tor Arnes turtips. I dag så tenkte jeg skulle prate litt om tursager. Hvis du er på tur i skogen, så er det å ha med seg sag ganske nyttig. Jeg har med to typer sammenleggbare tursager her. De ser dem ut. En stor og en liten. Vi begynner med den minste først. Her finnes det ganske mange forskjellige utgaver av. Akkurat den modellen her er fra Sandvik, eller Bakko tror jeg det heter nå. Den her har jeg hatt i nærmere 30 år, tenker jeg. Den heter Lappland. Bakko Lappland blir jo det da. Den er utskiftbart blad. Og du har en sånn knapp her, som gjør at du kan legge den sammen, så at den tar liten plass. Den her, den skjærer. Dette er jo egentlig basert på en sånn der type sager som man bruker i fruktnæringen for å beskjære tre. Og Sandvik eller Bakko da har jo mange sånne sager av den typen her. Men dette her er da en egen en som er beregnet på skogsbruk. Og da har det et belagt blad, stålblad, som skjærer både når du drar den fram og når du drar den tilbake. Eller fram og tilbake. Så den er relativt effektiv, god å holde i, god ergonomi, veldig trygg. Den klapper ikke sammen over fingrene dine eller noen sånne ting. Ganske sånn sikker mekanisme. Skal du skifte blad, det er fort gjort å gjøre, så kan du bare løsne på en skruve her, og så kan du ta ut bladet og så sette på et nytt. Minus med sånne blad her, de er ganske tynne, så de blir fort bøgd. Du skal ikke vri så veldig mye sånn før den begynner å vri seg, og da blir den selvfølgelig litt mindre effektiv og litt vanskeligere. Ikke minst kan det bli vanskelig å legge sammen igjen, men det er forholdsvis fort også rett ut med for eksempel å bruke en tonga på en Leatherman eller den slags. Det finnes mange sånne modeller. Jeg har egentlig bare brukt denne her. Jeg bruker denne modellen her som sagt i nærmere 30 år, så den føler jeg kan stå godt inne for. Og jeg har etter hvert flere av samme typen. Liggende litt forskjellige sekker og litt sånne ting, slik at jeg er sikker på at jeg bestandig har med meg en sag. Slik at jeg slipper å ta den over fra sekk til sekk, men det er for at jeg gjennom så mange år da, så er det en ganske god løsning. I tillegg så får du kjøpt den sammen med en morakniv. Veldig grei type, så at du kan kjøpe det som et sett, så da har du både kniv og sag i ett. Ta liten plass, ha godt plass til den i en lårlomme på en bukse, eller sekkelommer, hva som helst. Han er ikke så veldig lang, kanskje 20 cm lang eller noe sånt noe. Til så har det sånn lærreim på, så du kan henge den ifra deg. Kanskje i og med at den er grønn og svart, altså den kanskje kan være lett å miste. Det har aldri skjedd for meg, men det kan skje. Så det er greit også å være obs på det. Jeg tror faktisk Lars Monsen har en egen variant av denne her, med litt fargerike farger, så den, hvis du er redd for å miste den da, så kan det vurderes å se på Lars Monsen sine nettsider, og se om du kan finne hans sag, og om den kan være mer aktuell. Den er forholdsvis dyre, i hvert fall i dag ser de det. Når jeg kjøpte den her første gang, tror jeg det kostet 150 kroner eller noe sånt, og tror det koster fra 300 kroner oppover. Men ja, jeg vil sterkt anbefale den. Det som er greia her, at det er de fleste av dere vet ikke hvordan vi skal file en sag, så det er mye lettere faktisk å kjøpe nye blad. Men da må du bestille. Så det kan være litt sånn vrient. Men i alle fall, veldig god løsning. Så har jeg en alternativ her. Den heter Boreal 21 fra Agua Canyon. Det er et kanadisk merke. Dette er en julegave som jeg fikk for et par år siden. Jeg har ikke fått tak i den i Norge, men i så fall så er det sterkt anbefale. Det finnes forskjellige lengder. Dette er 21 tommers, derfor heter den Boreal 21. Dette er en sånn sammenleggbar type. Vi gjør sånn dette her.
Her må du treffe akkurat hva skal passe. Slik. Og så er det ganske stor kraft her for å legge sammen. Sånn. Men da har du en ganske god sag. Som vi ser her, så er den her da mer en sånn type buesag, som det ikke er en bue, men mer firkantet, eller jeg skal kalle det rektangulær. Hvis vi ser på lengda på seg her da, så ser vi at den her glatt er dobbelt så lang, om ikke enda lengre. Så det betyr at denne her, i utgangspunktet, så vil jeg jo si at sagene er optimale når du skal skjære noe som er bare halvparten så lang som bladet. Så det betyr at den her er optimalt på den tjukkelsen med tre, og denne her da, i utgangspunktet, inntil halvparten så stor som denne her. Så her har jeg nå en bjørk som er blåst ned, eller knekket ned av sno. Så begge disse her sagene, vi kunne klare oss å felle den, eller kabbe denne her, men denne her er da absolutt å anbefale. Det som er minuset her, er at du får den der høgde her, den vil også begrense hvor langt du kan jobbe. Men vi kan ta oss og prøve her nå. Så ser vi at det jobber ganske lett igjennom. Skulle jeg gjort det samme med denne her, så vi bruker sikkert 3-4 ganger så lang tid. Denne her har mye grovere tenner. Dette her er jo da tenner i utgangspunkt, så hvis ikke er helt feil, så er jeg beregnet på tørrved. Dette her har jo vært en fersk grån da. Nei, grån er brøk, men i og med at det er vinterstid, så er den jo mye tørrere enn den ville være på den tiden den har lauv. For nå har all fuktigheten gått ned i røttene i utgangspunktet. Så denne her er forholdsvis tørr, men det er selvfølgelig ikke så tørr som et tre som har vært dødt, så stedet er dødt da. Men han jobber ganske effektivt. Vi kan da ta sammenhengen og prøve å kabbe med denne her. Og se på at det går betydelig senere. Og hvis vi ser på sagmugg, så ser vi at dette er ganske fint sagmugg. Det var litt grovere sagmugg på den andre. Det har jo med tennene å gjøre, rett og slett. Det som er minus med her er selvfølgelig vekta. Og at den tar masse plass. Så at den er jo ikke så enkel å få med seg som denne her. Nå har jeg bare henne her. Det er sånn par minusgrader, men den er ikke spesielt kald og hellig, for at det er plastikk i håndtaket. Så jeg merker ikke spesielt i kulde, hverken på den, som var mer sånn gummiert plastikk, eller på den her. Så om jeg skulle holdt den lenge, så hadde det sikkert blitt nedkjørt. Uansett, hvis jeg skulle nå bruke øks på kabbene her, så vil jeg bruke mye lengre tid, masse mer krefter. Så ved å bruke sag så sparer jeg en god del krefter. I utgangspunktet så er du sterkest når du drar mot deg. Jeg plager å si det at, eller du kan si det sånn kjapt da, at du bruker ca. 1/3 av kraftene gjeng fremover og 2/3 gjeng bakover. Det er ofte merket at det er mer effektivt da, når du drar bakover. Men det er litt forskjell fra person til person sikkert. Sånn. Kjenner på vekta på den, den er ikke helt tørr. Det er neppe noe god fyringsved, men det hadde sannsynligvis brent lenge. I hvert fall hadde du lagt det på en varme som var i god gang allerede. Sag. Gikk du på tur i skogen, regner du med å fyre en del bål, så er det absolutt noe man bør ha med seg. Det erstatter ikke øksa,
Men du kan faktisk erstatte ei øks ved å bruke ei sag og en litt kraftig kniv som du kan bruke til å kløyve med. Hvis du ønsker det. Men personlig så foretrekker jeg å ha med meg både sag og øks for å være mest mulig effektiv når jeg skal lage meg ved til et bål. Den saga her, den har jeg med meg året rundt, for at på sommeren så kan det hende at jeg skal rydde litt løyper og sånt, og fjerne noen kvister og sånne ting, og da er den grei å bruke. Ligger derimot større tre over stien som var dette ned, så dette her er et bedre alternativ. En annen ting som man kan huske på det, er at selv om du har en begrensning både i høgde her og i lengde i forhold til det som eventuelt eventuelt skal fjerne, så ligger det selvfølgelig an også så skjære rundt, skjære inntil midten. Så lenge du kommer over midten, så skal det gå fint. Det var dagens turtips ifra Tor Arne.